Ja, altså i Meddalen, Røde Korshytta I Restdalen. Der har nettopp bare bygd en ny Røde Korshytt, det Meddalen Røde Kors. Der det rinnaskytter som har satt opp dette, og medlemmene I Meddalen Røde Kors som har bidratt på doene og gjort en god innsats selv. Da. Det snakk om en 600 dugnadstimer omtrent I egen innsats. Samlet I restaurant her, ja, for åpen dag. Hytta åpen for alle sammen. Og da server vi oss gratis kaffe og vaffel. Hovedaktiviteten vår I påska, det at vi er her på vakt 24-7 hele påska. Ja, jeg prøver å ringe om meg til meg på dagen. Og tar oss på varekjøring. Transporterer vi og varer av folk med skuter, kjører opp til høttene og har en inntekt av det. Ellers det jo folk som mange høtta hele døgnet, hele påska. Det jo ekstra sikkerhet, da. Det jo tryggere når du på høtta, at du har folk som kan komme og hjelpe hvis det skulle skje noe. Ja, så godt sette vi på at Røde Kors etter sted. Hele påska hjelpegruppen I Meddalen på vakt. Vi her for å bistå hyttefolket med hvis det skulle skje noe. Og det har så inntrykk at de satt stor pris på at vi her for tryggheten sin del.